Berettigelse handler da om den vurderinga vi må gjøre for å vurdere nytteverdien opp mot den risikoen som vi utsetter våre pasienter for ved å gjennomføre en røntgenundersøkelse. Berettigelse er et stort tema innen billeddiagnostikk, og det kan tidvis være utfordrende å gjøre disse vurderingene. Når pasient i tillegg er gravid, må vi ta hensyn til fosteret ved berettigelsesvurderingen. Både radiologer og radiografer har ansvar og oppgave tilknyttet det å vurdere berettigelse. Det å ta selve avgjørelsen på om en undersøkelse skal gjennomføres eller ikke, det er en medisinsk vurdering, og den må gjøres av en lege. Men det er ikke tvil om at radiograf har en viktig rolle ved å vurdere berettigelse. Det er radiograf som møter pasient, som leser henvisning og får lest kliniske opplysninger, gjerne først, som sjekker ID, og som også sjekker om pasienten eventuelt er gravid. Dersom en radiograf mistenker eller vurderer en undersøkelse til å være ikke berettiget, må radiograf da snakke med og konferere med lege for å få en vurdering på om undersøkelsen skal gjennomføres eller ikke. Når pasient er gravid, må vi også ta hensyn til fosteret når vi skal vurdere berettigelse. Ved undersøkelser av ekstremiteter og hode er fosterdosen minimal, og da er også risikoen neglisjerbar. Men ved undersøkelser av abdomen og bekken hos mor vil fosteret få en fosterdose av en viss størrelse. Dette er viktig å ta med i vurderingen av berettigelse. CT-undersøkelser gir høyere dose enn vanlige røntgenundersøkelser. Dersom resultatet på undersøkelsen ikke får en behandlingsmessig konsekvens for den gravide pasient, skal undersøkelsen ikke gjennomføres. Eventuelt så kan den da utsettes til etter fødsel. Men på den andre side, hvis undersøkelsen er viktig å få gjennomført, og det får en behandlingsmessig konsekvens for mor og mors helse, så skal undersøkelsen gjennomføres. Og da skal den gjennomføres på en slik måte at fosterdosen holdes så lav som mulig.